november, og velkommen til en ny vlog med. I dag så skal jeg til Oslo i kveld for å møte PK. Vi skal ha et sånt lite julebord-aktig ting. Eller vi skal pynte oss litt, samles, spise mat. Tenkte å starte vloggen med som er å åpne luke. Så her. Så jeg får den ut da. Nummer 20. Yay! Kamomille Gentle Eye Makeup Remover. Jeg tror den her er skikkelig bra. Veldig fin. Det trengte jeg, fordi jeg bruker jo mascara og sånt. Og da trenger jeg en gentle cleanser som fjerner sminken fra øya mine. Ja, jeg skal få lov til å vlogge med oss i dag. Og nå skal jeg lage meg frokost, så følg med. Jeg pakker litt julegave oss. Julegaver. Så heng med, jeg kjøpte julegavepapir i går. Så nå er det bare at jeg begynner å pakke julegaver, altså, sier jeg. Nå sitter jeg og sminker meg til julebordet, og jeg skal selvfølgelig use my own product. Så jeg vil bare mindre på det at jeg selger jo fortsatt Icon Beauty. Så jeg skal begynne med noen matte farger her. Skal vi ha. Så jeg skal begynne med Dare og Monkey og sånt, og så først begynner jeg med Dare og legger det i globalen. Så går jeg inn med Dare. Nei, Monkey mener jeg. Skal jeg ta Bear, var den mørkeste der, på en litt mindre blendingkost, og påføre helt dusj. Og så skal jeg ta My Bestie med fargen Attitude, påføre det med fingeren. Og så hallo. Og så skal jeg ta litt av Bossy, som er den her, påføre innekroppen. Smelte det litt sammen. Da skal jeg bare ta på eyeliner. Sånn, da har jeg gjort øyneskyggen, eyeliner og mascara. Og jeg ville bare minne dere på at jeg har lansert My Bestie med disse fire nydelige fargene. Altså, wow! Jeg bare sier det. Liksom, take a look at these eyes. Don't you love it? Så, de selges hos Kuta. Ja, ikke Bali altså. De selges hos Cubus, Vita, Icon Beauty, Lyko og Cover Brands. Jeg vet ikke, jeg bare elsker det, og det er perfekt til noe som det er jul og nyttår, og dere får kjøpt i butikk, dere får kjøpt det på nett, you name it. I'm so proud of this baby. Just like, take a look. Så ja, det her er egentlig my beautiful makeup for today. For today's julebord. Jeg bare venter til maskaren skal tørke, så jeg kan spraye meg med litt denne her. Og så skal jeg ta på lepper, men ellers enn det så er jeg egentlig ready to go. Da sprayer jeg litt av den her i håret mitt først. Jeg bare sånn til å kjenne på. Da har jeg kommet meg inn til Oslo. Står parkert utenfor Victoria. Leilighet, altså det som er morsomt er det at Victoria bor jo i samme på en måte leilighetskompleks som guttekompisene mine gjorde før, og som en annen kompis av oss bor i, og som kjæresten til Katrin skal flytte til nå. Veldig fint område å bo i, egentlig. Skal ikke si hvor det er hemmelig, men nå er jeg i hvert fall fremme her, så nå skal jeg finne ut hvordan jeg ringer på. Jeg husker aldri det. Skal vi møte jentene igjen? For en velkomst! Herregud, hei jenter! Det er farmor vår to. Ok, vi må filme det. Okay. Jeg tar det så du kan få ikke-copyright.
Ok, vil du se noe gøy? Ja. Dette er ikke meg, det er Victoria. Ja, jo mer Inger Elisabeth Olsen, jo bedre. Yeah! Og så har vi en her også. Den der tror jeg går til formål i fjor. Mener du det? Jeg elsker det. Jeg elsker det. Det blir så bra levnet. Ja. Det er så bra. Desember. Nå er jeg hjemme fra Tønsberg. Nei, Tønsberg, ja. Jeg er hjemme i Tønsberg fra Oslo. Klokka er 6:30 på kvelden. Jeg lager meg middag. Altså, nå har jeg brukt 2,5 timer hjem fra Oslo, for det var så mye kø. What the fuck up? Jeg skulle egentlig trene i dag også, men det rekker jeg ikke. Og jeg orker det ikke, faktisk. Jeg har så vondt i beina, som det verker i beina. Jeg ikke frågar meg hvorfor. Men jeg lager meg litt av pasta pesto. Og jeg tenkte vi skulle åpne dagens luke. Jeg har ikke åpnet luka mi i dag, siden jeg har vært. Og sovet hos Victoria, som var så jævlig koselig. Det var så koselig å se dem igjen. Hvor er 24? Der. Jeg gleder meg til å se på serie og spise mat. Jeg har ikke spist frokost i dag. Jeg spiste ett pizzastykke av den pizzaen vi spiste i går. Det var det. 21. Yay! Another sheet mask. Og det her er vitamin C glow sheet mask. Deilig, kanskje jeg skal ta på den i dag. Eller jeg tror jeg skal spare den. Nei, nå skal jeg få laget meg middag. Få se hva som ender. Klokka har blitt snart 10, oi. Og jeg har ikke vlogget nesten noen ting i dag, og det har vært fordi at jeg har vært så sliten. Bye. Hallo, oppmerksomhet. Nei, men jeg har vært så sliten at jeg bare trengte å slappe av. Så da skal jeg ikke legge meg. Jeg vet rett, jeg har hatt litt vondt i magen i dag, og vært litt dårlig i magen. Ikke på grunn av alkoholen i går. Jeg drakk jo litt øl og sånt. Jeg kjenner jeg tåler ingenting om dagen, så seriøst. Hva kommer til å skje når vi begynner å feste igjen, og korona liksom slapper av litt? Grøftefylla. Men en ting som er morsomt, som en fun fact om meg da, som jeg kan fortelle, som kanskje ikke så mange vet om, bortsett fra vennene mine og sånt, er det at det synes ikke på meg når jeg er full. Altså, jeg kunne lage en YouTube-video drita. Dere hadde ikke merket det, tror jeg. Fordi, jeg vet ikke. Det er jo et jævla bra partytriks å liksom være, liksom ikke bli, ser full ut. Jeg kommer inn alle steder. Jeg ser aldri full ut. Jeg vet ikke hva det er. Men ingen skjønner at jeg er drita når jeg er drita. Og når jeg er skikkelig full, at du går gærent. Ingen ser det. Fordi jeg oppfører meg helt normalt. Jeg bare forstår ikke hvordan jeg greier det. Jeg tror jeg er så redd for å drite meg ut at underbevisstheten min bare skjerper seg hele tiden. Jeg har ikke peiling. Men nå skal jeg i hvert fall legge meg. Så det var dagens fun fact. Kanskje jeg har noe mer i morgen. Who knows? I guess we never know. I know. I morgen så skal jeg trene, og så skal jeg leve. Det er det som er planen i morgen. Og så på onsdag drar jeg hjem til det for jul. Det skal bli deilig å endelig ta litt ferie. Ok, we talk tomorrow. Hei. God 22. desember. I dag så er jeg ommobilert litt. I don't know what I think about it, but you can look. Her er sminkestasjonen min, holdt jeg på. Her er kontoret. Og så har jeg flyttet den der. Den sto midt på, og når jeg flyttet den ditt, borte i hjørnet her. Ja, vet ikke helt hva jeg synes enda, men... Og så har jeg satt liksom den lampa sånt inn her. Jeg tror ikke jeg liker det, men jeg vet ikke. Det ble liksom litt større plass. Men det ser jo ikke noe bra ut. Men jeg håper at det kanskje ser bedre ut når jeg liksom har... Når det er ferdig med jul og alle de der juletingene er borte, liksom. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg. Jeg synes det føles rart, på en måte. Føles veldig rart, men... Ja, jeg skal prøve det litt, og så flytter jeg det bare tilbake hvis ikke jeg liker det. Fordi det er veldig mye ting her, for jeg har veldig liten leilighet. Spesielt nå som det er jul, så er det ekstra mange ting. Jeg blir helt stresset av det greiene her, vet du. Hjelpes. Nå tenker jeg vi kan åpne dagens luke i hvert fall. 22. Det er den svære der. Bla! Himalayan Charcoal Purifying Clay Wash.
Never heard of before. En vask til den her da. Den er, det er gøy, fordi jeg elsker den maska her. Kanskje jeg skal vaske ansiktet med den nå. Det er i hvert fall tirsdag, og planen for i dag er kun å redigere og... redigere og trene i kveld. Åh, jeg er så veldig bare å ferie nå! Kjenne den ferien her. Litt for nærme. Og i dag skal jeg også bytte på sengetøy, så jeg kanskje skal vaske litt i dag også. Fordi jeg må jo ta julevasken. Give me a break, liksom. Og jeg vet faen ikke hva jeg føler om stua. Nå føler jeg at det ikke er jeg som bor her. Nå føler jeg sånn, ok, who the fuck lives here? Det føles veldig rart. Nå har jeg sittet og redigert en stund på denne vlogmessen. Altså, jeg vet ikke hva jeg syns her, jeg. Altså, det minner meg litt om en sånn bestemor. Stil, spesielt det her. Jeg vet ikke helt om jeg greier å synes at det her ikke ser ut som noe bestemor greier. Botanisk hage edition. Men bordet var veldig fint der inne, da. Det var det, men jeg bare skjønner ikke helt hva jeg skal gjøre her. Jeg lager grøt. Eller jeg varmer grøt. Jeg lager grøt fra Fjordland. Ja, jeg har ikke spist grøt i år. Så jeg har sukker og kanel. Da har klokka blitt sånn rundt 16:30. Og jeg har vært på butikken i One Piece. Hvem bryr seg? Jeg lager chili con carne. Å, det ser så godt. Så den er egentlig ferdig, den bare koker litt. Det morsomme er at jeg har jo denne boka. Sånn tilfelle rottefelle at jeg plutselig skal være med på 71 grader. 4-stjerners middag. It's a dream, but... Ja, hadde det skjedd, så hadde jeg dratt opp den boka og sagt shut the fuck up. Jeg vet hva jeg gjør. Nå er jeg nettopp kommet hjem fra trening. Jeg har nettopp dusjet, klokka er sånn 8:30. Og i morgen så skal jeg på trening 10:30 på morgenen. Jeg pleier ikke å trene på morgenen, sånn seriøst. Aldri. Never, ever. Men det var et backsquat-program jeg gikk klipp av på mandag, når jeg ikke rakk trening da. Så jeg vil gjerne ta det i løpet av denne uka her. Så jeg skal gjøre det i morgen. Og så skal jeg trene med tre kompiser, så det blir gøy. Fått inn den økta, så jeg har den, fordi det er RM. Det er liksom testet å selge en ny RM i backsquat. Så jeg vil gjerne se, fordi sist RM for sånn snart 2 måneder siden, så greide jeg 68 kilo. Så jeg vil gjerne fått 70 i hvert fall. I'm excited for that. Så vi får se om jeg vlogger noe av det. Spørs hvem som er der, egentlig. Så nå snart så kommer Julie på besøk, så det blir koselig. Jeg har ikke sett hun på lenge, for hun studerer i Danmark for tida. Og da blir det veldig koselig å se hun igjen. Hei, og velkommen til lille julaften! Det er 23. desember. Jeg føler og ser ut som en dritt i dag, sånn seriøst jeg har lyst til å slå trynet mitt. Men jeg skal på trening snart. Men først, kalender. 23. Hallo. 23. En håndkrem som jeg har akkurat like i stua som jeg fikk i fjor, tror jeg. Jeg har så fett hår, jeg vil dusje, men jeg vil egentlig ikke dusje, fordi jeg skal egentlig dusje i morgen før nytten av julaften. Det var det jeg fikk, i hvert fall. Ok, nå er jeg hjemme fra trening, eller ja. Greia er det at på mandag så fikk jo ikke jeg gjort det backsquat. Vi pleier jo å teste oss i PR og sånt, eller RM, et maksløft, skjønner du? Og på mandag så rakk jeg jo ikke det, så da gjorde jeg det de gjorde på mandag på CrossFit'en nå. Et treningssenter, som altså er samme eier av CrossFit nå, ja, masse greier. Og sist jeg testet en RM, så fikk jeg jo 68 kilo i backsquat, altså kneløft, nei knebøy. Og nå så greide jeg 72,5 kilo! Altså 72,5 kilo, det er, jeg veier 56 kilo, så det er liksom nesten 20 kilo mer enn jeg veier. Så nå er jeg helt kjørt, men det var deilig å ta en økt, så nå klokka er snart 1 på dagen. Så fikk jeg fått inn litt lunches, heter det kanskje, med vekt. Fikk gjort 5 set av 10 stykker til sammen, 5 på hvert bein. Og så gjorde jeg litt mage på slutten, men poenget var egentlig å teste meg i den backsquaten, så jeg fikk i hvert fall fått inn litt ekstra, det var digg. Samme det, nå skal jeg i hvert fall dusje, skrubbe meg, sånn at jeg får tatt på selvbrunnen i kveld, og så skal jeg dra til Re i kveld og spise middag der. Så jeg må få redigert denne vlogmusen, fordi nett i Re er jo helt ræv. Og så må jeg få pakka, dusja, everything. Jo, herregud, jeg må jo få tatt med alle julegavene hjemme også. Skal jeg dusje, gjøre alt klart og dra hjem til jul. Altså, det er julaften i morgen. Who could have thought?
Not me. Så nå har jeg egentlig fikset alt klart til å dra hjem til jul. Det siste som mangler er å pakke restene og redigere ferdig denne vloggen før jeg drar til det. Så beklager at dere ikke får hele lille julaften, men det kommer da på søndag. Vi filmer resten. Det er rett og slett bare fordi jeg har ikke mulighet til å laste opp noen videoer i. Det er så dårlig nett. Så i hvert fall, takk for at dere så på denne vloggmessen. Og denne er jo ute på julaften, så jeg håper at dere får en super duper fin jul. Og så snakkes vi på søndag. God jul, baby! Missing someone, missing someone.